Jeg jobber som seniorrådgiver i Bioteknologirådets sekretariat, og det er vi som arrangerer dette møtet. Dagens tema gener, psykisk sykdom og personlighet. Det et tema som vi veldig spente på, og det hyggelig at det så mange her. Så jeg vil ønske velkommen til dere og til de som følger oss live. Dette møtet blir streamet. Norske sykehus tester i dag omtrent 55 000 personer hvert år. Det testes for 400-500 ulike tilstander. Blant de som på topp så det arvelig kreft, laktoseintoleranse og en genvariant som gir økt risiko for blodpropp. Så testes det for en rekke andre sykdommer. Det lite psykiatri i dag. I et intervju som vi gjorde med Ole Andreasen i 2016, så fortalte han at, så forklarte han noe av hvorfor det slik, og en av grunnene at det koblingen mellom genvarianter og utviklingen av psykisk sykdom veldig, veldig komplisert. Og det langt lærret å bleke. For å utvikle tester så trengs det forskning, og dagens foredragsholder, Ole Andreasen, den i landet vel som har bidratt mest på å få brikken i dette puslespillet på plass. Andreasen professor ved Universitetet i Oslo og overlege. Han leder et stort forskernettverk som heter NORMENT, Norsk senter for forskning på mentale lidelser. Han leste jeg, blant de 10 forskerne i verden med det største medforfatternettverket innen schizofreniforskning. Så Andreasen jobber mye internasjonalt, og det nødvendig for å få kunnskapen. Det sies at det få utmerkelser og priser innenfor dette feltet, men det finnes en gjev, og den fikk Andreasen i fjor, for omtrent et år siden. Det Bergesen-prisen, hvor det gis 2 millioner til forskning. En ærespris som uttildeles en person eller en institusjon som har utført fremragende arbeid innen allmennyttig virksomhet. Andreasen en forsker som også en populær formidler, og vi veldig glad for at en travel fyr kommer hit til oss for å fortelle. Litt praktisk. Andreasen skal snakke i cirka 40 minutter, og så det et kvarter til spørsmål. Og når dere stiller spørsmålene, så det også greit å huske at det sendes da live på nettet. Opptaket blir liggende på våre Bioteknologirådets nettsider og på YouTube-kanalen vår. Da gir ordet til Andreasen. Takk. Takk for det. God morgen. Det hyggelig å se mange folk her på morgenkvisten når vi skal snakke om psykiske lidelser og gener, og litt hvordan dette har sammenheng med personlighetstrekk. Og jeg skal nok prøve å forklare i dag litt omkring disse mer kompliserte sammenhengene som dere hørte i starten her. For det, vi ikke nå i farvannet for genetisk testing. Vi har ingenting der innen psykiske lidelser, og jeg skal prøve å forklare litt om hvorfor det slik. Men der vi jobber noe som heter NORMENT, og det et stort senter. Forskningsrådet har gitt et sånn midler til senter for fremragende forskning. Og der har vi 4 hovedområder vi ser på gener, hvordan det sammenhenger med miljø. Vi jobber også mye med sånn hjerneavbildning, ser på utvikling av sykdom, og så prøver faktisk å få dette til å hjelpe til i behandlingen. Men det visse konsepter jeg vil snakke om, og det jeg tror når vi innenfor området psykisk helse, så det viktig å huske hvor vi henne. I dag skal jeg snakke mest om arv, genetisk sårbarhet,
som i våre gener, som gjør at vi, noen kan da utvikle sykdom eller personlighetstrekk eller forskjellige typer og egenskaper. Men vi har jo en svær miljøfaktor også. Og det er viktig ikke glemme det, at vi, selv om vi har en sårbarhet, så det faktisk miljøet vi lever i som har stor betydning. Men det vi da, og der det livshendelser, rusmidler, ja, stressende faktorer i hverdagen som kan være med å utløse sykdom. Men det skal ikke jeg i dag snakke så mye om, men det er viktig at det et premiss som alle klar over. Og jeg skal si litt om det konseptuelle med hvordan vi forsker, hva dette kan ha betydning for forståelse av sykdom, og hvordan vi kan bruke dette fremover. Så det litt spesielt, eller alle fagfelt spesielle. Om vi jobber med kreft, eller jobber med hjertesykdom, eller jobber med psykiske lidelser. Og jeg skal bare si litt om hva som en utfordring innen psykisk helse. Det jo faktisk at vi har en, vi må tenke at en del av de egenskapene som definerer psykiske lidelser jo noe vi alle har normalt. Altså, depresjon jo ikke, det å være lei seg noe som vi alle Det er et normalt fenomen. Mer eller mindre, ikke sant? Skjer noe dumt, så blir vi lei oss. Vi redd hvis det noe skremmende som skjer. Det en normal egenskap. Og det å sove, dere sover sikkert godt så her tidlig om morgenen, men det, altså alle vet hvordan det å ikke sove godt en natt. Det ikke slik at da det nødvendigvis, oi, man har en sykdom. Og man kan mer eller mindre være litt sånn, jeg lurer på hvem dere litt sånn med personlig strekk, være litt mistenksom uten at man da paranoid. Så dette mye normale menneskelige fenomen, og her faktisk viser genetikken at det faktisk ganske mye overlapp, og det kommer vi tilbake til. Men vi har også da åpenbare kjennetegn på sykdom, slik som sansebedrag, eller at man får hallucinasjoner, for eksempel, det ikke, absolutt ikke noe vanlig. Tankeforstyrrelser, slik man har med psykose, hvor man har veldig forstyrret måte å fortolke ting på, eller man misforstår helt åpenbare feiltolkninger. Eller hvis man ordentlig manisk, så det såpass unormalt utenfor det normale, hva skal jeg si, egenskaper i befolkningen, at da det kjennetegn på sykdom. Men det vi da strever litt med jo det å skille hvor man har en åpenbar sykdom, og hvor det en normal variasjon, enten personlig strekk eller i sykdomskjennetegn. Og da går det mye på dette med funksjonstap. Hvis man da sover så dårlig over så lang tid at man ikke klarer å gå på jobb, eller hvis man er så nervøs eller deprimert over så lang tid at man ikke klarer å gå på jobb eller ikke fungerer, eller man, det så plagsomt, at da blir det da et skille her. Ser dere min laser? Ja. At dette sånn to variasjoner hvor man har da en normal variasjon, som vi alle har rundt omkring, og så har vi da sykdommen helt åpenbart sykelig. Så det litt sånn forskjellig fra, hva skal jeg si, kreft. Da det ikke sånn at en liten kreftsvulst er normalt, eller sånn, da det enten eller det der det mer sånn håndgripelig, da det sikker sykdom. Og derfor vi tenker mye på psykiske lidelser som et kontinuum, det vil si at man har mindre eller mer eller plager som blir, hvis det kommer over en terskel, så blir det så ille at det blir det vi da kaller en diagnosekategori. Så hva viser tvillingstudier? Dere vet, arvelighet noe vi kan undersøke ved hjelp av tvillingstudier, hvor man ser på eneggede versus
toeggede tvillinger, og kan da studere de som har helt like gener versus de som har 50% like. Og da går det an å regne ut noe som heter arvelighet. Dette har man visst en stund. Og her ser dere, dette går røftelig fra 0 til 100, og alvorlige psykiske lidelser har en høy grad av arvelighet. Autisme, bipolar lidelse, schizofreni, også alkoholmisbruk og ADHD. Men dette at det er høy grad av arvelighet betyr ikke at alle får det. Dette er ikke monogene sykdommer som kan testes i et laboratorium og si «Oi, du har dette genet, du har schizofreni-genet, derfor får du schizofreni og barn schizofreni». Her er det mer kompliserte sammenhenger. Så det er det jeg skal snakke litt om i dag. Samtidig ser dere at mer lettere psykiske lidelser har også en viss grad av arvelighet. At det er, man har, det går i familier, dette med å være, ha mer, hva skal jeg si, sårbarhet for å utvikle depresjon eller være mye plaget med angst. Og også personlighet er faktisk et trekk som er relativt høy grad av arvelighet. Alle vet hva personlighetstrekk er. At man er utadgående, utadvendt eller innadvendt, eller like nye opplevelser, eller like mest å holde på med det gamle gode. Man er litt sånn slumsete, eller man er litt nøye med ting. Det er da personlighetstrekk. Og de egenskapene der er ganske arvelige. Og da ser kreft er egentlig lite arvelig. Man er noen sjeldne krefttyper, slik som man tester for i laboratorier. Men det er veldig få som har det. Sånne familiære typer kreft, hvor det er ett gen som gjør at man får mye kreft i en familie. Den store mengden med kreftformer i samfunnet er lite arvelig. Da er det mer miljøfaktorer som spiller inn. Og det jeg skal da snakke om i dag er hva som ligger bak disse tallene av den høye graden av arvelighet, og hva egentlig det betyr for noe. Og det vi da kan gjøre i dag, og da blir det litt sånn teknologi her, håper dere prøver å henge med her, for det grunnen til at vi har fått den nye kunnskapen nå, at vi nå kan faktisk gjøre helgenomanalyser. Det vil si man kan se på hele arvestoffet vårt. Og man kan da, for den enkelte, ved hjelp av sånne små chipper, dette er litt sånn samme som datachipper, og ikke sant, det er veldig sånn high-tech, og man kan da undersøke alle disse genvariantene i vårt arvestoff. Men ikke de farlige, ikke de sjeldne, ikke de som gir kreftsykdom, men den normale genvariasjonen. Det er en ganske stor forskjell. Men nå er det slik, og det er viktig at vi i helsevesenet og rundt omkring er klar over at det er noe så billig her. At man kan, det er lettere å gjøre genotyping. Det er billigere i hvert fall enn å parkere på sykehuset. Og klart, når dette blir sånn commodity, at det er så billig å gjøre, så vil dette få både ute blant sånn, befolkningen generelt. I USA er det jo nå mulig å gjøre sånn genotyping. Kanskje mange som har gjort det, sender inn og får genotype det selv. Og samtidig vil dette påvirke da medisin, sykehusvesenet, ved at man kan bruke dette i behandling av sykdom. Men for psykiske lidelser er det som sagt ikke noe sånn åpenbar bruksområder enda, og det er det jeg skal prøve å fortelle litt om. Så det vi egentlig snakker om er jo vår arvestofftråd. Alle har vi genene våre, som vi arver 50% fra mor, 50% fra far, og det er ca. 4 milliarder i denne genkoden. Og her ser dere en liten bilde av den. Og deler av denne genomet er da, dette kalles DNA, det vet alle i forsamlingen her, og det er visse varianter her da, som sammen blir til
koden for et gen som da lager et protein. Og det det som byggesteinen I kroppen. Og da der I vårt arbeidsstoff muligheter for... Altså hvorfor vi forskjellige? Jo, for det en liten av disse genvariantene. Si at den koden her var en T, så blir den til en C. Noen her i Norges befolkning I verden har den T der, ikke en C. Da får du en liten endring I det proteinet. Og dette konseptet, rent sånn mekanistisk, at det ikke slik at dette proteinet ødelagt. Du kan tenke deg, hvis man har da en alvorlig skade på dette genet, så vil jo det proteinet ikke fungere, og da får man da disse alvorlige sykdommene som vi må teste for. Men det vi snakker om under psykiske lidelser, stort sett da, og det jeg kommer til å snakke om I dag, disse normale variantene som vi alle går rundt med. Hvordan har de sammenheng med psykiske plager og personlige strekk, eller andre egenskaper hos oss mennesker. Og man da gjør noe som kalles for helgenomstudier. Man tar alle disse variantene I vårt arvestoff og ser ikke de farlige, det gjentar jeg flere ganger, men det ikke disse ødelagte mutasjonene som gir sykdom, men det normal variasjon. Og man tar da og genotype, da disse chippene, før du har parkert på sykehuset, så kan du da genotype en stor gruppe mennesker som har en egenskap eller en sykdom, og folk som ikke har det. Dette sånn case-kontroll. Eller man kan faktisk ta bare og se på en egenskap. Og da finner man da dette resultatet av en slik analyse. Noen som klarer å tolke det? Nei. Det, hver lille prikk her da en av disse genvariantene som assosiert med den egenskapen vi testet. Her var det, jeg tror dette var et av de første studiene på schizofreni, men det ikke så farlig. Man tar testet, gjør sånn statistisk test av hver enkelt av de 1 million variantene. De fleste, ligger da her, og så ser dere alle kromosomer, vi har 23 kromosomer, så har man da sortert 100.000 eller 10.000 eller 50.000 på hver av disse kromosomene, og så ser man da, jo høyere det kommer opp her, jo mer signifikant, jo mer sikker assosiasjonen. Dere med på det, at man får da et uttrykk for, oi, den egenskapen og den varianten der, hvor signifikant den. For her det mye støy og mye sånn statistisk metodeproblemer, men her ser dere en tydelig, det kalles Manhattan-plott, for det, jo høyere disse tårnene jo mer sikker det assosiasjonen. Og her fant man da de første genvariantene som var assosiert med sykdom og schizofreni. Og det som da skjer at man, hver enkelt av disse her har veldig liten effekt. Det så mange av dem. Dette jo en svær distribusjon, veldig mange varianter som har da sammenheng med dette var schizofreni. Her ser dere, og så satt man da I gang svære internasjonale studier fra Tyskland, Frankrike, nå også Kina, USA, over hele verden. Noe som kalles for sånn psykiatrisk genomikk-konsortium. Og her de siste dataene fra schizofreni. I en samme opplegg, man tester ut 1 million varianter som helt normale, ikke noe farlig, ikke noe sånn, oi, denne her kan gi en sykdom eller den. Nei, og der ser dere, barcode, altså dette jo byggene I Manhattan, veldig mange signaler som da har sammenheng med den egenskapen som vi I liksom psykiatrifeltet nå kaller for schizofreni. Og dette da vanskelig da, når det så mange det kommer til, hvordan man da skal gå videre og finne ut hva har dette betydning, men det man har vist for eksempel at mange av disse genvariantene har betydning for det. Her ser dere dette nerveceller, vi har 100 milliarder av de I hjernen vår, og de kobles da mellom forskjellige sende signalene mellom nerveceller. Og det veldig mange av genene har da med
hvordan disse nervecellene våre jobber sammen. Men det ikke slik at dette veldig kompliserte greier da, med mye mekanisme og sånt inni nervecellene, men det ikke slik at, oi, det ikke noe av dette nervestoffet, eller det ingenting av den resepten, det ikke ødelagt. Dette bare små variasjoner som gjør at kanskje det går litt for kjapt i perioder, eller hvis man blir stresset, så fyrer det litt for mye, og man kan bli manisk, eller man det for lite signaler i noen deler, slik at man da får psykiske plager. Og en annen ting som da man oppdagte, var faktisk at immunsystemet har noe med psykiske lidelser å gjøre. Det var ingen som hadde tenkt på forhånd, at hvordan kan immungener ha noe med en psykisk lidelse? Hvordan kan assosiasjonen være der? Og det er da, det går ikke inn i detaljen her, men det skaper noe grunnlag for mer behandling, og man prøver å utvikle nye typer terapier. Igjen, dette et felt som, hvor, når det så billig å gjøre disse undersøkelsene, så får man stadig større data. Her er det siste over 250 varianter som da assosiert med schizofreni. Og se, antallet i disse studiene, nå vi over 200 000 med i deltaker i disse studiene. Og oi, samme bipolar lidelse, nå over 200 000 med der, er det nå ca. 60 genvarianter som er assosiert. Der ser veldig mange genvarianter her. Og dette er faktisk Alzheimers sykdom. Igjen, der ser jeg bildet her, vi har denne her store varianten som er sånn ApoE, men ellers er det mange av disse vanlige variantene som da har assosiasjon også til psykiske lidelser. Og samme, nå nevner jeg en del her, men også kognitive trekk. Altså kognisjon, vet du, det med tenkning og hukommelse og den type ting. Hvis du har dette store antallet nå, du kan ha studier med, her er det 269 000. Dette er fra den engelske, det kalles for UK Biobank, hvor de har undersøkt flere hundre tusen mennesker. Og da finner man en rekke genvarianter også med dette var generell kognitiv funksjon, men også noe som kalles for education attainment, altså hvor lenge man går på skolen. Og da ser det også at det er en egenskap som man da ser ut å ha en genetisk betydning. Men, og da er det viktig at ikke misforstår dette her, det finnes ikke et protein eller et gen som har med kognisjon å gjøre. Det finnes ikke en eller annen skolegen. Nei, dette er jo fordi at det er mange normale egenskaper som da sammen gjør at man gjør det bedre på, eller klarer å gå på skolen lenger. Og det er også mye arbeid da innen personlighet. Her ser dere, det nevnte i sted, ikke sant? Disse fem sånne hoved, big five kalles det innen personlighet, egenskaper. Man har da medmenneskelighet, ekstroversjon, åpenhet for erfaring, planmessighet og nevrotisisme. Og igjen ser dere, nå viser mange av disse Manhattan-plottene, men det er i hvert fall vise at det er mye signaler, normalvarianter som har betydning for utvikling av visse typer personlighet. Så hvor skal dette gå hen? Er det gener for alt i hele verden? Liksom er alle egenskaper alt så assosiert med genetiske varianter? Og det vi har jobbet litt med er da hvor arvelig er forskjellige egenskaper, og hvor stort antall trenger vi for å identifisere alle disse genene som er involvert. Og her ser dere en sånn fin kurve her, med her er alle genene funnet, og her er antallet vi trenger i studien. Og det vi har nå, sånn som jeg viste dere i schizofreni og sånt, det ligger vi omtrent her. Så da har vi funnet nå røffelig 4% av genetiske variasjonen. Det er veldig, veldig lite. Så vitenskapsfolk er veldig excited med det. Oi, oi, flott, vi har funnet noen gener i hele tatt, men det er jo
veldig lite som beskrevet. I depresjon det også veldig lite. Det som litt bedre dette med sånn education, hvor mange lenge man har gått på skolen. Men ser dere denne? Det høyde. Så høyde har vi, eller vi har ikke vært med det da, men der det nå ca. 80% av alle genene funnet for høyde. Og det fant man med ca. Ja, mindre enn 1 million. Og det, man kan jo da begynne å lure på, skal vi finne alle genene, for eksempel for depresjon her oppe, så tør ikke vise hvor mange du må ha i studien. Dette står det, ikke sant? Da må du ha nesten ja, 60 millioner. Det vil si, det er helt umulig å finne ut av. Så poenget at mye av disse tilstandene våre da såkalt polygene. Det det vi snakker om her, at det en rekke genvarianter som har betydning for disse fenomenene som vi jobber med innen psykisk helse. Og kanskje det flere hundre varianter. Og hvis det slik, så kan jo tenkes da at vi faktisk, det stemmer denne teorien, at vi har en egenskap, og at da det vi kaller for sykdom da har man fått mange varianter som uheldig sammensetning. Det da teorien. Som alle normalvarianter, vi har alle disse variantene, men hos noen det flere, slik kan man da komme over en grense, og får så mye av den egenskapen. Men det som vi skal snakke litt om nå, faktisk at dette, når det 10.000-vis av genvarianter som er associert med en egenskap, så det vri eller en lidelse eller en sykdom, så det da vanskelig å tenke seg at det ikke er noe overlapp mellom en negativ egenskap, for eksempel en psykisk lidelse og da gunstig effekt. Og det skal jeg vise litt. Og her ser dere, dette sånne matematikker jeg holder på med. Så vi prøver da å, når vi har så store antall, så vi hadde jo over nå 200.000 i disse datamengdene, da det mulig å lage sånne matematikkmodeller, ikke spør meg om hvordan det gjøres, men du kan se på da, så har alle disse genvariantene som har med for eksempel personlighet å gjøre, og så med bipolar lidelse kan vi da finne om det noe som felles. Og det det noe mulig å gjøre. Dette en studie som har sett på nettopp dette med overlapp mellom psykiske lidelser og normal personlighet. Og hvis det noen klinikere som jobber, eller andre da, som interesse for det, la oss ta for eksempel bipolar lidelse. Hvilke av disse big five tror dere bipolar lidelse associert med? Ekstroversjon, introversjon? Nei, den bipolar lidelse med femmeren, og det da åpenhet for nye opplevelser. De er opptatt av å finne på nye ting og oppdage altså den egenskapen, og det å være liksom åpen for nye ting da ser ut til å være knyttet til de samme genvariantene som da har med bipolar lidelse å gjøre. Og igjen, dette ikke tre varianter eller et skummelt gen som gir, dette kanskje 5.000 av disse genvariantene. Og da kan vi lage sånne, du kan med sånne kløster hvor du ser, oi, her ser dere disse egenskapene her, ser ut til å være i ett kløster med bipolar, og mens her ser det ut til å være depresjon, ser ut til å være mer koblet til dette med neurotisisme, og der ser dere depresjonsgener mer koblet til faktisk det å være sensitiv og nærtakende, og det stemmer at det kan være en viss sånn type sammenheng der. Men hva så med overlapp mellom andre psykiske lidelser? Her ser dere, vi kan da regne ut dette, nesten 7.000 sånn genvarianter ser ut til å være overlappende. Men det noe som bare ved bipolar lidelse, og noe som bare med schizofreni. Men det en del egenskaper som like. Hva med høyde da? Det ikke noe særlig overlapp, ikke sant? Det ikke slik at høye folk har mer risiko for schizofreni eller mindre risiko. Så her, veldig lite overlapp der. Og det stemmer jo. Men hvis jeg ser på bipolar lidelse også, veldig lite overlapp med høyde.
Og der det også en viss overlapp, så det med dette med educational, altså hvor gener som gjør at man dette for bipolar lidelse ser ut til å være associert også med sånn education, altså bare noen gener som associert med den egenskapen. Og det skal vi se litt på her. For vi har studert dette her litt, at det faktisk hvis du kan studere da svære 200.000 med som har da noen gener for dette med kognisjon, og se på overlapp med bipolar lidelse, så ser vi at det en positiv overlapp, at det de samme genene som gir de da mer bedre kognitive egenskaper, ser også ut til å være associert med schizofreni. Det var noe vi jobbet med her i fjor, og det viser litt hvor innevevd det veldig mange varianter, så det vanskelig å finne ut noe som kun har med en egenskap å gjøre, men ikke andre. Og dette var også noen på Island som viste, vet ikke om dere har hørt dette med kreativitet, at det knyttet til også egenskaper ved psykiske lidelser. Og man da gjorde, kan gjøre igjen sånn en polygen, vi ser ikke på ett gen, det ikke en mutasjon og en enzym, her det en hel rekke genvarianter, som da viser at både schizofreni ser ut til de genene som har med schizofreni å gjøre, ser ut til å være associert med det være av kreativ egenskap, og det samme med bipolar lidelse. Og vi vet jo, vet hva man kjenner med bipolar lidelse, så det jo en økt hyppighet av personer med kunstnere, forfattere, ja, musikere, så det har vært kjent lenge at det en slags sånn hyppighet eller overhyppighet av den type egenskap hos folk med bipolar lidelse. Men her ser dette ut til å være en slags polygenisk overlapp. Men det har også vært studier på schizofreni. Jeg vet ikke om du kjenner denne konsept, at det at du tenker utenfor boksen, at du har crazy ideas, at det faktisk har også noe med det å være genial å gjøre. Og, så dette stemmer jo, jeg vet ikke om du kjenner til denne karen her, ikke sant? Dette ikke noe hemmelig, han har dette vært kjent, at sønnen hans begynte på medisin, var superdyktig pianist, veldig flink både på mange egenskaper, men han ble syk og fikk schizofreni, og jeg tror han var på sykehus i store deler av livet sitt, sønnen til Albert Einstein. Så det viser noe med hvordan disse egenskapene henger i hverandre, og det skaper faktisk en del utfordringer for hvordan du skal lage en eller annen test. For hva det da egentlig du tester for? Så jeg skal bare dra siste eksempel før jeg kommer over til dette med hva vi kan bruke denne kunnskapen til. Og da, dette litt sånn interessant måte man kan bruke genetiske resultater på. For vi, igjen, schizofreni en sykdom som vi kjenner i befolkningen, som arvelig, men de får også færre barn, og da har man tenkt på, kan det være noe gunstig effekt? Altså, hvorfor har vi da schizofreni-sykdommen fremdeles? Og man har da en hypotese om at det faktisk koblet til schizofreni-utviklingen koblet til utviklingen av mennesket, da vi fikk den kompliserte hjernen, som kunne da ha språk, høyere kognitive funksjoner, at det såpass stor endring at det faktisk kan også gitt oss en del sånne negative effekter i hele det at vi utviklet oss som menneske. Og det ganske heftig grunnleggende spørsmål å teste ut, og det er ikke like lett
och tänka ut vilket projekt ska vi göra, vilket sån undersökning ska göra för att testa ut den hypotesen. Men där skedde det noe i 2014. Detta är i Sibir. Har det varit i denna grotten här. Där fant de en liten sån en tå av en neandertaler man som man då kunde sekvensera. Och så har man då publicerat hur genen var hos neandertalare. Det var svåra overskrifter. Da er det da mulig å studere menneskets utvikling. Her 500 millioner år siden så ble det, det var noe vertebrater liksom forsvant, og så ble det aper, og så neandertalere var ca. 100 000 år siden. Så kan man da ha disse ankerpunktene. Så arvestoffet är då noe vi kan bruka för ankra genom genom utvecklingen. Och man kan då se på vad som är likt. Så detta är ju apekatter har vi ju framdeles fant man den tån och så har vi mänsklig genom nå. Man kan se någon av detta är ju har ändrat sig genom evolution, men andra ting har inte ändrat sig. Och då kan vi bruke dette til å finne ut hvor, hva så med alle disse normalvariantene som har med schizofreni å gjøre, er de koblet til det som er menneskelig, eller koblet til tidligere utviklingen? Og det faktisk vi fant da, var at schizofreni-gener var mindre overlappende med andre tal, nervestoff, enn menneske. Så det som det viser helt tydelig her, er at de egenskapene, det fenomenet som da vi kaller for schizofreni, de arvestoffene der er koblet til det å være menneske. Det å ha menneskelige egenskaper i forhold til tidligere utvikling ser ut til å være koblet til schizofreni. Og da igjen er det jo veldig vanskelig å skille. Altså, hvordan skal vi da rent sånn biologisk og utviklingsmessig skille ut sykdommen når det er faktisk koblet til menneskelig utvikling? Så dette er sånn som vi jobber mye med, men det faktisk, vi synes dette er ganske sånn spennende konsept av det å prøve å forstå grunnleggende utvikling av ganske alvorlige psykiske lidelser, at det er veldig koblet til det menneskelige egenskaper. Så da kommer jeg litt runde av etter hvert her nå. Og spørsmålet da, hvordan kan vi da bruke gener innen psykisk helse? Og det med testing her, håper jeg da forstått at det er litt komplisert, både når det er så mange normale varianter rundt omkring, og når det er så stort overlapp. Så det i første runde som da, jeg vet det jobbes mye med, er at det kan gi oss en viss innsikt. Ikke sant? Jeg snakket om dette med at schizofreni, så var det jo mye sånn immunfaktorer. Og det var det ingen som tenkte på før, men faktisk, da må man gå i forskningen og finne ut, kan disse immunmekanismene ha noen betydning, og hvordan kan, er det kanskje bedre å utvikle, er det mulig å utvikle bedre medisiner som har noe med disse immunsystemene å gjøre i hjernen? Og det er nå et helt nytt felt som ingen visste om tidligere. Ja, det samme med hvordan disse nervecellene kobles, og hvordan forstyrrelsen der. Og det igjen, det er ikke slik at det er en stygg endring, at noe er ødelagt, eller at det er et eller annet som har falt bort, slik man har med kanskje alvorlige utviklingsforstyrrelser. Nei, her er det snakk om et finurlig, hva skal jeg si, nettverk som kanskje et par prosent til tider virker litt mer eller litt mindre, litt dårligere, som gjør at man da kan være utsatt for stressfaktorer. Så er det da dette med prediksjon og diagnostikk. Så man kan ikke nå gå i
disse testene er ikke nøyaktig nok. Vi kan ikke bruke de på et sykehus. Det er ikke nok sikkerhet. Selv om jeg viste her, oi, schizofreni for eksempel, og kreativitet. Men det er bare liksom en halv prosent eller en prosent som, hvor det er en sammenheng. Vi kan ikke ta den, liksom, den forskningen der og si, hei, nå skal vi utvikle en test. Og jeg er ganske sånn skeptisk til at man da kan gå og ta en test for, på nettet og si, ja, skal vi se på schizofreni-gener. De er veldig dårlige, eller samme med personlighetsgener for eksempel. Det er, disse testene er veldig dårlige, og jeg tror vi har også sett flere eksempler på at det kan sette i gang ganske sånn uheldige hva skal jeg si, reaksjoner hos folk, som da tar en test, og så visste ikke det, så kommer det opp noe de ikke har tenkt på, som da plutselig, så det tror jeg skaper mye styr og mye problemer, så det er noe viktig, og det er vel noe bioteknologiråd og sånt jobber med dette med, den type tester må man ha, hva skal jeg si, kvalitetssikret. Og igjen, så var, hvis man da har, da har jeg tenkt på dette her, sier du vil, det er mye snakk om det der med at du skal teste barn og nærmest sånn prøverør og sånne ting, men hva er det perfekte mennesket da? Vil du ha noe så kreativt, men da kan det hende at man ender opp med å få mer sånn, hva skal jeg si, tenke ut fra boksen og blir kanskje litt sånn små psykotisk, eller vil du ha noe som er utavvent, men da blir det kanskje mer, med sånn biplar, eller vil ha, altså, hva er det perfekte her? Altså, det er veldig vrien, så det, jeg tror dette er et grunnleggende konsept her, at det er, vi snakker ikke om syk og frisk, vi snakker om forskjellige egenskaper som går på kryss og tvers, og det tror ikke folk har helt tenkt igjen, når man tenker på gener, oi, man går og tester et gen, oi, schizofreni-gener, eller oi, man går og tester et gen, og man skal si, perfekte personlighetsgener. Det er ikke slik det er. Det er veldig mange normalvarianter som har en assosiasjon, og det er stor grad av overlapp. Men det som vi jobber mye med nå, er dette med presisjonsmedisin. For eksempel det med velgemedisin, det er, ved alvorlige psykiske lidelser, er det jo en 20-30% som ikke har noe særlig effekt av medisinene. Og da, de må bare gå, det man gjør nå, test, sånn, prøvetesting. Oi, prøve dette et par år, og så ser vi. Altså, det er faktisk ikke bedre. Og da får man jo bare bivirkninger, ikke effekten. Så hvis man kunne i hvert fall ha noe bedring av det, at man kunne si litt bedre at hei, her, du har sånn og sånn profil, jeg tror ikke dette kommer til å virke, det er bedre at du får denne type behandling. Eller man kan si at oi, her blir det mye sånn vektøkningsproblemer eller sånt med medisin, da bør ikke du få den medisinen. At det, for ofte det man gjør nå, at man prøver først ut, og så ser man i ettertid, oi, det ble mye bivirkninger her. Og da har vi jo egentlig, og hvis det har lite effekt, så har vi ikke gjort befolkning noe særlig. Og det er veldig kjedelig å være, både for i som leger og alle, at man er i en sånn situasjon da. Og så er det dette med at gener og sånt er jo i et miljø, at det samspillet her, at man har en sånn biopsykosocial modell, hvor man da utvikler sykdom gjennom en medfødt sårbarhet, og hvordan disse miljøfaktorene spiller inn. Og det siste da vi vil nevne er dette sykdomskonseptet, at det er veldig viktig at vi tror det genene har liksom hjulpet oss til å få øynene opp for, er at det er et kontinuum fra frisk en eller annen egenskap til man får en sykdomskategori. Og det er mye overlapp mellom diagnoser og forskjellige trekk, og det kan faktisk hjelpe oss innen psykisk helse. Kanskje vi kan bruke dette til faktisk å finne bedre kategorier som passer mer med utredning og behandling av psykiske lidelser. Og igjen så er det også det der med, og det er viktig i kliniske hverdager, å la folk få lov til, altså selv om man er syke, så er det også viktig at denne sårbarheten er knyttet til positive egenskaper.
at det kan være en fin sånn terapeutisk utgangspunkt, at man bruker det i behandlingen av psykiske lidelser. Så det var det jeg hadde tenkt å si i dag. Det jo mange som har vært med i disse studiene, det flere hundre tusen, så veldig mange deltakere, vi må takke de. Og ellers har vi jo et stort internasjonalt samarbeid, og en rekke forskere her ser dere fra nordmenn som har vært med på disse studiene. Så takk. Tusen takk for et veldig spennende foredrag, Andresen. Jeg regner med at det noen spørsmål. Der, ja, skal vi se. Har vi en mikke til? Ja, mitt navn Sissel Halmøy. Jeg synes det veldig spennende når man sammenligner gener 100 millioner år tilbake og finner ting. Hvor mye har det gjort av studier som viser endring i genene i forhold til forskjellige miljøfaktorer som kommer inn? Jeg tenker på for eksempel mobiltelefon og stråling. Det som er, hvis vi tar frem denne igjen, så er det noe, altså, arbeidsstoffet vårt er jo, det ligger fast. Men man kan si at over tid, og det med sånn Tjernobyl og altså den type stråling og farlige gifter, så kan faktisk arvestoffet hos foreldrene som da får barn bli ødelagt, og spesielt i sånn sårbare faser og sånn, så er det, har det en betydning. Og det man har sett, det og det er kjempefarlig, men det er veldig sjelden. I tillegg så har man sett at det kan med økende alder på fedre, så får man da, for fedrene må lage nye sædceller hele tiden, så da kopimaskinen liksom har kjørt i mange, mange år, så kan det hende at det skjer noe feil, så da er det også en økt mulighet for at det er noe feil. Men akkurat det med andre forhold som påvirker arvestoffet vårt med stråling eller mobiltelefon og sånn, det, jeg tror ikke man har skikkelig oversikt over det. Men det er noe som heter sånn epigenetikk. Jeg vet ikke om noen kjenner til det, at faktisk kan miljøforhold påvirke hvordan gener blir skrudd av og på. Men det er ganske sånn vanskelig felt å studere innen psykiske lidelser, for da må du ha, du må sjekke vevet. Jeg vet ikke om det var, altså, hvis du skal se på fedme, så kan du ta en liten fettklump og se, oi, her er genet skrudd av og på, men du kan ikke liksom gjøre det i hjernen. Ikke sant? Så derfor er det. Men det er åpenbare mekanismer da, som gjør at noen gener blir skrudd mer av eller på utifra fra miljøforhold. Og det er sånn et nytt felt som forskes mye på. Synne Kristiansen heter jeg. Det var en veldig fin opptakt til spørsmålet jeg hadde, som handler litt om autoimmunitet og epigenetikken der, og kanskje spesielt på barn. Typisk med autoimmune inflammasjonslidelser. For eksempel PANS, som de jo nærmest ikke behandles for i Norge, men som de har egne avdelinger for på sykehusene i Sverige. Mens hvis man anvender svenske tall og amerikanske tall i Norge, så gjelder jo dette mellom 700 og 3500 barn et eller annet sted, som er alvorlig syke, som faller ut av skolen, faller ut av samfunnet, og som er ubehandlet uten immunmodererende. Egentlig går resten av livet av syke, så jeg synes nysgjerrig på om dere forsker noe på det. På hva som skjer hos barn også. Kan du forklare hvilken sykdom det var først? Ja, tar du å forklare sykdom. Altså det er sånn, visse typer bakterier kan da gi en sånn en autoimmun reaksjon, som det også påvirker hjernen, og det kalles for encefalitt. Og det er et viktig forskningsfelt. Det er åpenbare sykdomsmekanismer, men akkurat sånn, hva skal jeg si, helsevesen og sånne ting, det kan ikke jeg si noe om, og i Sverige og sånne ting, men at det er et superspennende tema, at det hvordan immunsystemet ikke bare har en betydning for, hva skal jeg si, psykiske symptomer, men også, det, jeg vet ikke om du så det på denne her, om du kan se det her, men det som da ser ut å ha betydning, er at immunsystemet er med på å forme
hjernens utvikling. Jeg vet ikke om dere kjenner til, har dere roser hjemme, og så går det om våren og kutter liksom skudd for å få de beste rosene frem. Det kalles sånn pruning, eller du kutter vekk. Det samme skjer i hjernen, at du har for mange av disse koblingene, synapsene. Sånn, og så må du ta under utvikling, så må du liksom rydde vekk noen av de for å få liksom frem alle de beste og de beste koblingene. Og der har immunsystemet faktisk en betydning. Så dette er ganske sånn voksende felt, men hvor stor betydning, altså forskningsmessig, hvor stor betydning det har og praktiske implikasjoner, vet vi ikke. Men det at immunsystemet har noe med hjernens utvikling å gjøre, er ganske sånn fascinerende. Spørsmål til deg. Ja, hei, Sigrid Bratli, jeg jobber i Bioteknologirådets sekretariat. Jeg synes det var veldig interessant også dette med evolusjonsperspektivet. Jeg lurte på, hvis du får veldig effektive behandlinger for schizofreni eller bipolar lidelse, de som i utgangspunktet får færre barn, hvis de da får flere barn, så vil jo det måtte sette seg genetisk i neste generasjon, at du vil få en høyere frekvens av de genene som disponerer for de sykdommene. Kan du spekulere litt i hvordan det vil påvirke menneskets evolusjon videre? Ja, det var et vrient spørsmål, for å si det sånn. Altså, la meg ta en annen ting. Altså, vi finner jo også, jeg viste det, også gener for Alzheimers sykdom. Og Alzheimer får man når man er 75 år, eller 70, ikke sant? Veldig høy alder. Og da er man jo ferdig med å få barn. Så det har ikke noe evolusjonspress. Er det med på hva, ikke sant? Altså da, om du får Alzheimer eller ei, så vil jo genene dine, du vil få barn og ikke påvirkes. Men hvordan evolusjonen i dag foregår, jeg vet ikke, i det norske samfunnet i dag, med evolusjon og den type ting, jeg vet ikke hvor sterkt driver det er lenger. Og det som jeg har forstått, jeg er ikke noe evolusjonsekspert, det er to ting som har vært det viktigste evolusjonsdrivende, det er infeksjoner, svartedauden og sånt, og sultkatastrofer. Og ingenting av de har ikke veldig mye av det i dag. Så hvordan, hva skal jeg si, disse polygene, disse veldig mange genvariantene som har med psykiske lidelser å gjøre, hvordan det påvirker eventuelt evolusjon, det tror jeg er vanskelig å si noe om. Det er jo mulighet, altså det som poenget med evolusjon og schizofreni er at i alle samfunn, og det tror jeg er litt viktig, trenger vi folk som er annerledes tenkende. Så folk kan si, hei, nå er du helt på jordet, Ole Andreas, denne greien der, du må tenke på noe helt annet, ikke sant? Og alle andre sitter og nikker, og hei, vi må bare tenke på det samme. Men det å ha folk som har helt andre perspektiv, det tror jeg er veldig sunt for si, utviklingen av mennesker veldig sånn generelt, da, og et samfunn mer sånn spesifikt. Og det tror jeg, hva skal jeg si, evolusjonskreften har vært med på å drive frem, og det der tror jeg mye av psykiske, hva skal jeg si, egenskaper og lidelser kommer frem. Arvid Heiberg, medisinsk genetiker. Når du viser dine Manhattan-plott, så får du frem topper. Har dere prøvd å snu og se på beskyttende gener? Yes. Så det er jo kjempespennende hvordan det, sånn resilience, der har vi flere prosjekter, og det Manhattan-plottene faktisk, der er de begge veier, så noen av de er negative, noen positive. Så det som er faktisk, hvis du tenker på det mest spennende forskningen nå, er jo å se på folk som da har, hva skal jeg si, risikogener som ikke blir syke. Og se på hvilke forhold er, for gener kan du ikke gjøre noe med. Jeg vet noen driver med CRISPR og sånne ting, men det er bare liksom totally, det ikke sant? Vi er ikke i den divisjonen, liksom. Det er bare helt umulig å gjøre. Men hvis du kan se på, oi, her er det noen som har en viss type sårbarhet, og som da har klart seg. Hva er det som har gjort at de folkene ikke har fått utviklet sykdom, eller ikke har fått de problemene som andre får? Og der kan du faktisk sette inn tiltak og gjøre noe. Og første gang i historien kan vi faktisk finne ut det, for nå har vi store datamengder for å finne ut hvem som er sårbar, og hvilke faktorer som påvirker utvikling av sykdom. Ja, hei.
Isabel Jøsne, Folkehelseinstituttet. Det finns projekt nu som jobbar med att utveckla algoritmer med hjälp av kunstig intelligens, bland annat för att förutse psykotisk anfall. Jag lurer på vad du syns om det. Det är ju det. Kunstig intelligens, jag tror det är det vi, detta här är, kan du säga, si, en slags sån denne her modellen her er jo på et vis datadrevet. Okay? Hvor man da kan bruke statistikkmodeller, svære datamengder, plugge det inn i en hva skal jeg si, matematikkmodell. Men vi hører alle om kunstig intelligens og Google, de klarer å slå Magnus Carlsen og alt det der greiene i sjakk, og ikke måtte på ingen klarer å vinne mot datamaskinen. Men da, hvis du spiller sjakk, så kjenner du alle reglene. Og hvis du kan si med alle reglene, alle liksom faktorene som gjør at noen utvikler sykdom, da kunne vi brukt kunstig intelligens, men vi har ikke det enda. Det er så mange faktorer. Det jeg har snakket om i dag, jeg sa jo det, liksom 4,5% det forklarer, eller kanskje 9 eller 7. Det er så mye vi ikke vet, og det begynner med noen sånne kunstig intelligens-greier og sånt, for å si noe vi ikke kjenner liksom, faktorene. Det har ikke jeg tro på. Vi må først finne flere faktorer som er risiko før vi kan begynne å plugge inn sånn kunstig intelligens. Det er i hvert fall min mening da. Ja. Noen flere spørsmål? Noen flere som er nysgjerrige? Jeg har et spørsmål om klinisk bruk til slutt. Du sier at vi er langt unna å utvikle en test, men kan du spekulere litt om hvor er vi nærmest? Hvilken sykdom? Ja. Det vi har jobbet en del med, og det vet jeg er ved Alzheimer sykdom, er det nå mulig til å predikere sammen med, hvis man har genetisk sårbarhet og sånn hjernebildning, for da kan man se noe på hjerne, og hva skal jeg si, kognitiv testing, så går det an å si noe ved Alzheimer sykdom. Og det tror jeg man har i ferd med å ta fatt på. Når det gjelder disse andre ting jeg har snakket om med personlig strekk eller noe sånt, der er vi langt vekke. Men det med type behandling og kanskje utvikle noe sånn prediksjonstester for hvem som kan ha nytte av behandling og hvem som får mye bivirkninger, det tror jeg også er litt nærmere i tid. Da tror jeg vi skal runde. Vi har litt reklame på slutten her sånn, men skal vi se. Og nå ruller det helt tilbake igjen. Jeg blar litt. Neste frokostforedrag er samme sted den 13. november, og da skal vi holder oss litt til genetikk i denne høsten her sånn. Og da skal det være et foredrag der. Fra Gregor Mendel til dypsekvensering, da skal det være litt om genetikkfagets historie frem til i dag, om ulike metoder. Og så har vi et arrangement 21. november på Vega Scene, kinoen som er borte i Hausmanns gate. Da skal vi vise en dokumentar om CRISPR, denne genredigeringsteknologien, som heter Human Nature, som er en prisbelønt film, veldig, veldig bra. Det er klokka 6 den 21. november, og da er det en panelsamtale i etterkant av den filmen. Og så er det mulig nå å melde seg på neste års bioteknologidag, den 13. februar. Der kommer det mer program. Og så vil jeg minne om dette her. Bioteknologirådets sekretariat skal flytte til Bergen 1.1.2021. Men vi starter allerede nå å bygge opp et kontor der, så hvis dere, eller om dere kjenner noen som kan være interessert i å jobbe i sekretariatet, så er det utlyst 3 stillinger nå. Senior kommunikasjonsrådgiver og 2 seniorrådgivere, en innenfor biogenteknologi og en innenfor humanistisk samfunnsvitenskapelige fag.
Og så minner jeg om at det ligger blader, genialt, ligger bakerst der ved barn, som dere må ta med dere. Og da vil jeg bare takke Ole Andreassen for foredrag i dag, og takk til alle som møtte opp.